Nei, det er flere ting som ikke har fungert, og det er litt sammensatt. En av grunnene er jo ganske enkelt at det er et høyere nivå, så vi blir raskere straffa. Det vi slapp unna med i fjor, det slipper vi ikke unna med i år. Det er jo det ene. Så har vi rett og slett, for å si det litt enkelt, sleppt inn for mye mål. Det blir litt sånn tullet å si, men det er på en måte sannheten, og da blir du preget av det. Og etter hvert så har jo satt det seg nok litt i hodet også, sånn at vi periodevis var bra spillemessig, men så hvis det kom inn i sekken, så ble det tungt, og så ja, rullet det på derfra. Men totalt sett så har vi har ikke vært gode nok. Det er på en måte ikke verre enn det, både offensivt og defensivt. Så det handler om at vi må heve oss et par hakk og ta nivå, og så tror jeg ikke det er så forferdelig mye som skal til før vi tar litt flere poeng, for det handler om det er relativt små marginer i den divisjonen her. Til og med de kampene hvor vi har tapt klart til slutt, så er det er liksom detaljer som gjør om det virker en eller andre veien, men når du først har fått den i sekken, så har det gått gale da, som regel. Nå er det jo stort på lørdag, og har du luket vekk disse feilene nå til den kampen? Nei, det vil jo tiden vise. Som sagt så var det veldig fint for oss at vi fikk en break nå og fikk litt pause, og så har vi fått trent bra, vi som har vært her, men vi er litt tynne. Det er litt noen skader, noen som rett og slett ikke er her, og noen som har måttet jobbe litt sånn diverse underveis, så vi har ikke vært for mange på trening til nå, men de som har vært her har trent godt og har gjort en god innsats, og så får vi se nå mot Stord om hvordan det ser ut, og så håper jeg at vi skal bedre oss fremover nå. Det er ikke bare mot Stord som på en måte er jobben skal bli gjort, det er ganske mange kamper igjen som det handler om å jobbe seg frem imot. Men hva vet du om lørdagens motstander? Nei, jeg vet svært lite. Det jeg vet er at de har et par spillere som skårer en del mål, og så har de variert en del. Men det er ikke tvil om at vi møter et godt lag igjen, som de fleste andre i den divisjonen her. Det er ganske jevnt. Nå har vi ikke møtt alle enda, men sånn jeg ser det så er laget veldig jevne og på et jevnt bra nivå. Så for oss er det jo ikke noe som er enkelt eller vanskelig. Det er vi vet hva vi møter hver gang, og vi må være på vårt beste for å ha sjans, og det gjelder også mot Stord. Det blir sikkert en tøff match der nede. Hvordan er spillerstallen nå kontra i Vaur, med tanke på spillere inn og ut? Per nå så er den helt lik situasjonen er i dag, men det er noen som reiser på skole nå i august. Så får vi forhåpentligvis inn et par mann om ikke lenge. Blant annet så blir Steffen Olsen klar snart, og det samme med Christian Rutlin, og det er vi jo veldig fornøyde med da.